Hei, jeg heter Ville Knutsen Varum, og jeg er 19 år og kommer fra Porsgrunn. Porsgrunn er en utrolig flott by som jeg trives veldig godt å bo i. Vi har flotte restauranter og veldig godt kulturliv. Utenom det så er vi faktisk en gammel industriby, og jeg jobber faktisk i industrien som prosessoperatør på PVC-fabrikken på Herøya. Ellers til vanlig så er jeg veldig glad i å trene, være med venner, gå på kafé, og så har jeg en liten søt hund som jeg er veldig glad i å gå tur med. Grunnen til at jeg begynte å jobbe i industrien er fordi jeg alltid vært veldig fascinert over hvordan utstyr fungerer og hvordan man faktisk produserer og lager ting. Sånn som på fabrikken min så lager vi jo PVC, som er plast. Og en annen grunn til at jeg begynte å jobbe i industrien er fordi jeg alltid sett på det som en veldig stor utfordring på grunn av at det fortsatt er relativt få kvinner i industrien. Og selv om jeg er en av gutta på jobb, så er jeg fortsatt veldig jentedama. Jeg er glad i å shoppe, perle og gjøre jenteting. Sånn som å melde meg på Frøken Norge. Jeg tror det arrangeres missekåringer rundt om i verden for å fremme engasjerte enkeltpersoner som har lyst til å utrette noe i denne verden. Og skulle jeg vært så heldig og vunnet Frøken Norge, ville jeg fått frem hvor viktig det er å følge sine drømmer og ha tro på seg selv. Og jeg synes det hadde vært utrolig kult om faktisk en jente fra prosessindustrien hadde vunnet Frøken Norge.